velkommen til en ny episode av Veien til Valencia. I dag det tirsdag 28. november. Det betyr at det bare 5 dager til Valencia Marathon. De siste 8-9 dagene nå så har jeg kuttet litt ned på treningsmengden, ca. 35%. Jeg hadde et snitt på 135 kilometer på de siste 3 ukene. Og det har jeg nå redusert til, det ble vel 90 kilometer forrige uke. For jeg har gjort alle løpeturene litt kortere, og også kuttet litt ned på intervalløktene, men jeg har beholdt frekvensen på alle treningsøktene, og også frekvensen på alle de harde øktene. Og det er også planen fremover. I dag det tirsdag. Jeg hadde 10 ganger 1000 på søndag. Og jeg skal ha 3 ganger 2 kilometer i dag på maratonfart. Og så har jeg to rolig økte i morgen. Og på torsdag så har jeg ny intervalløkt. Da skal jeg 4 ganger 1000 meter på terskel. Så det vil si kanskje 10 sekunder raskere per kilometer enn maratonfart. Siste uka så har jeg følt meg veldig fresh i beina. Ting har gått veldig lett. Jeg har hatt lav laktat på de øktene jeg har hatt. Jeg hadde en skikkelig maratonøkt forrige torsdag, 4 ganger 5 kilometer. På snitt på 3,34 i ganske sur vind. Målt laktat under 2, som er veldig lovende. Så jeg håper bare ikke truffet med forma en uke før egentlig trenger den. Men vi får se nå om det fortsetter. Planen i dag er i hvert fall 3 ganger 2 kilometer i maratonfart, så 3,33. Det er den farten jeg må holde for å klare sub 2,30. Jeg håper det kommer til å føles lett ut. Og så håper jeg også at jeg måler lav laktat, helst under 2. Da, hvis jeg gjør det, så kommer jeg til å føle meg ganske trygg på at målet er realistisk. For en uke siden så sa jeg 40% sjanse for å klare under 2,30. Nå har jeg gått opp til 50% sjanse. Hvis jeg måler under 2 i laktat etter siste 2000 meteren i dag, så skal jeg driste meg til å si at det er 60% sjanse. Men vi får se. Det regner, det er surt, 4 grader bare. Værmeldingen i Valencia sier sol og overskyet. Og 10-13 grader rundt da vi løper. Så det blir litt varmere, men ikke så varmt at det skal bli noe problem. Jeg hadde også tatt på med skoene som jeg skal løpe med i Valencia. Alphafly. Her er kun gått 4 mil. Men jeg skal være freshe med nok spenst i skommen og nok respons. Første gang jeg bruker de skoene her siden jeg løper perseløpet. 6-7 uker siden. Vondt under beina. Vi ser hvordan det kjennes ut av røkta. En gang jeg løper med sko, så gjør det vondt. Kjører ganske
standard oppvarming før intervalløkt. Ganske lik den jeg skal kjøre før, før Valencia. 2 kilometer rolig jogg. Kjører 2 ganger 2 minutter på tett opp mot maratonfart. Cirka 3.45-3.40 per kilometer. Og så kjører jeg 4 stigningsløp. Så totalt cirka 3 kilometer. Yes, der er det. 2-3 stigningsløp nå, så kjører vi. Det var nervøs åpning. 3.20 i snittpace på første 250 meter av meg. Fikk roa litt ned. Første 5 kilometer på 3.29. Så det er 3.31 til slutt. Feil mening. Intervallet her på snittfart på 3.31. Se da. En! Det her lover bra. Siste draget på 3.29. Kjempe bra ut altså. Hamstringen plager meg litt fortsatt. Jeg må gi seg før helga. 1.4. Her er innenfor også. I starten av forrige uke så har jeg 40% sjanse. I løpet av siste uka nå så har jeg gått opp til 50. Så den hamstringen gir seg nå, så jeg vil litt å si 60% sjanse. Gi meg god selvtillit å løpe 2-3 sekunder raskere per kilometer enn det jeg skal gjøre på søndag. På en grå regnværsdag langs Glomma i vind og regn. Det første gikk på 7.03, så cirka 3.31,5 per kilometer. Andre gikk på 3.30. Og den siste gikk på 3.29. Måtte 1 i laktat etter den andre, og 1.4 etter den tredje. Puls, 150 som høyeste puls. Det er høy zone 2. Ja, det her kan faktisk gå. Det gjør det. Det kan. Hamstringen må jeg få litt orden på, for den begynte å krampe seg nå på siste draget. Litt usikker på hvordan jeg skal gjøre det, om jeg kanskje skal til fri i morgen. Så kjører jeg kort intervalløkt på torsdag, 4x1000. Fri fredag, for da reiser vi. Også noen stigningsløp på
på lørdagen og en 20-25 minutter lett joggetur. Jeg tror det kanskje er lureste måten å angripe det på. Valencia, 2.30. Det er målet. Vi backer ikke bort fra det, altså. Løpsplan. Den tar vi nærmere helga. Så liker jeg innholdet, og har lyst til å se mer, så gi meg en tommel opp og abonner. Etter Valencia så kommer det til å komme masse om styrketrening for løpere. Så litt også for fotballspillere. Og akkurat nå så er jeg drittlei å trene til maraton, så jeg gleder meg til å få litt annet fokus på treninga med styrke. Men først så skal vi tømme kroppen fullstendig i